Så folkens, velkommen tilbake til en episode av Autoexaminator 2. Og det som har skjedd nå, som sikkert sett fra forrige episode, er at vi har brått dukket opp i Tromsø. Og det er fordi at både Autoexaminator og ProMods, som gjør at vi kan kjøre i flere steder i Norge, og hvis folk lurer på hvordan man installerer det, og mods jeg bruker, så gjerne sjekke vår Discord som ligger i beskrivelsen. Der ligger det forklaringer og hvordan ting funker, og egentlig hele pakka der slipper jeg å forklare det. Det ligger også en forklaringsvideo som Tony, kompisen min, har laget. Men i hvert fall, som gjør at ProMods har kommet med en... ja, du ser at vi har tydeligvis noen prikker her, og det tror jeg er noe gamesave-bug, på grunn av at vi kunne kjøre helt ned hit til Bode og sånt nå, Fauske. Vi kjøpte også lastbilen i Fauske, men det er ikke tilfelle nå, fordi den har blitt... Jeg vil ikke si tatt vekk, men det som er casen, det er det at den moden jeg brukte, noe som heter ProMods, eller var noe, Finnmark-moden, var en beta. Så alt var ikke riktig, og det så vi også på flere steder vi prøvde å levere. Så det skulle egentlig til Honningsvåg. Jeg har ikke sjekket hvilket oppdrag vi har fra Tromsø, så vi måtte selvfølgelig ta Tromsø. En ting vi kan faktisk begynne å gjøre først, det er faktisk å fikse noen små ting på bilen som folk snakket om siden jeg står allerede på verksted. Gå inn. Det var noen sånne små ting som ikke var riktig her. Ting skal være riktig på. Som jeg skjønte, så manglet jeg noe, et eller annet bak. En eller annen spoiler bak, eller et eller annet sånt nå. Å gud, ikke crash. Ok, spillet står og loader noe inn i helvete. Så mye mods, vet du. Ja, men er det... Hva er det her for noe, liksom? Ok, vi kan ta det nå. Faktisk, det har vi glemt. Men... det var snakk om man kunne gjøre noe bak her. Altså, du mangler liksom en slags spoiler bak på hele lastebilen. Ikke at jeg er så... Jo, der kom den, ja! Ja! Folk synes den så naken ut. Ja, da er det ikke så rart, fordi... vi kan ta paint with, for da er det bare lakering. Og så kan det lyse bakpå. Vi tar lyset. Det var det jeg glemte, fordi som sagt så er jeg ikke helt... ja, den så faktisk ikke så naken ut. Så litt naken ut, jeg beklager. Folk ville jeg skulle egentlig gjøre den der om til... Ikke den, men den grillen skulle gjøres om til en annen farge. Åja, altså, det var lakering, ja. Ok. Jeg vet ikke hva jeg ser på nå for noe, men... nei, for du kan liksom, du har Scanian, det er greit. Jeg kan kanskje gjøre det hvit faktisk, jeg tror det er mye... Ok, nei, jeg vil ikke ha sånn, det ser bare rart ut. For du har liksom... Ok, jeg får da lakering. Ja, du kan også legge den i fargen i bilen. Jeg vet ikke om det ser bedre ut, ja. Jeg tror faktisk det ser bedre ut. Ok, vet du hva, det er det eneste oppgradering jeg kommer til å gjøre. Ja, ok, han så litt mer tøffere ut nå, ja. Han så litt bedre ut nå, faktisk. Ok, jeg må ærlig innrømme. Ja, ok, han så mye tøffere ut der, og mye tøffere ut med den spoileren som er tilbake da. Så det er det ordnet, men vi må faktisk tjene litt penger på spillet. Jeg fikk jo ikke betalt for oppdrag, for grunn av at hver gang det kommer en oppdatering på spillet, så blir bilen flyttet tilbake til hovedbasen din. Så vi sier at jeg har hovedbase i Oslo, og da, ikke sant, la ikke det seg gjøre da. Vi er hele veien etter Stockholm faktisk. Oi, helvete. Men vi hadde noe til utkjøksøye. Ja, se her, vet du. Her har vi til... Nei. Ok, vi har noe til utkjøk, og det er på vei mot liksom Honningsvåg. Jeg vet hva, en som kommenterte at det gleder seg til Honningsvåg. Det beklager jeg. Hva er det for deg? Du er ferdig med å sette opp et lastebil for tungt oppdrag. Du, den er ikke for tung. Antall hester, det er 730. Det der var en bug på spillet. Han skal fint klare å dra det der. Nå må dere gi dere på en måte. Nå må dere gi dere, altså. Det er ikke bare en load og sånn, ok? Hvorfor gjorde den det egentlig? Men, hvorfor gjorde du det? Jeg vet ikke, noen ganger så har jeg spillet bugga. Ja, han tok jo ikke... Hallo? Sett. Fortsett. Der, la meg få ta opp oppdraget liksom. Jeg liker om hun tuter hele tiden. Så vet du, nå skal vi på tur her. Ok, vi må se... Ok, nå driver den musa. Oi. Problemet med den riggen jeg har, det skal jeg snakke også om riggen i denne episoden her, bare få den musa til å ligge der, og så gjør vi sånn. Det er greit. Problemet med den riggen her er jo at alt er jo ikke prikkfritt. Det er jo selvfølgelig noen ting som må
fikses på. Og det veldig, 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 veldig mye. Så ser jeg om jeg finner den der. Hvor det? Der, ok, der det markørgreiene, håper jeg. Der, må litt lenger fram. Sånn. Der, og så gjør vi sånn. Så det fraktmarked. Og så skal vi til utsjokk, som vi sier i Finland. Ja, fortsett da, advarsler sånn, det er for tung. Jeg bare, det der ikke for tung, altså den trekkfogen her skal jo være ganske bra, altså. Skal ikke være noe problem å få frakta det jeg går i. Nei, jeg skjønner ikke hva spillet vil noen ganger. Men så det inni her, der, jeg ser hengeren. Men så det havn her i Tromsø. Det vel det på ekte også, egentlig, sånn sett. Så hva får jeg skulle si om simulatoren, nei, ja, simulatorriggen, eller riggen her da, med rattepedal og stol og det som er. Som jeg har sagt flere ganger, stolen er jo basically rev. Han veldig, veldig hard å sitte i hvert fall spesielt flere timer. Så det med å gjøre en ting, og så liksom hvordan man sitter her, og så det hvordan jeg har satt opp tastaturet, og hvor musa står hen. Datamusa har ikke nok. Håper å si til bredde til å dra seg rundt, så plutselig så bestemmer han seg for å dra til siden, og så dette over ende, og så ser jeg ikke hva som foregår i spillet, ikke sant? Oi. Ikke så tung. Hva skjer her, da? Der, kom igjen da. Må du gi deg. Vi tar en utfordring med litt tung last. Hvor mange tonn det her, liksom? 34 tonn, ja, greit nok. Og vi tar og sponplater. Det vil vi ha frakter. Ja, ja, vi kjører på. Vi gjør det beste ut av det. Og det jo til med lang henger. Her må vi se på slep, sånn heter. Men bruker mest av veien å få meg henger, vet du. Det fint. Benydelig det her. Men ja, nei, den riggen her jo sånn. Oi, nei, nå krasj. Å, selvfølgelig. Jeg forventet at det skulle komme. At jeg skulle klare å treffe den der. Seriøst, må jeg bruke enda mer av veien. Så trangt inn jeg, vet du. Sånn, da kommer jeg ut nå. Der kommer jeg ut, vet du. Sånn, vet du. Få med oss den hengeren her. Nei, så jeg skal jo, som jeg har sagt flere ganger, jeg må nesten gjøre det, oppgradere riggen. Kan jeg egentlig si det sånn fra det jeg har. Fordi skjermstativet jo heller ikke perfekt. Fordi skruen sitter er to skruer, og det har den gjort et år, så den skjermen kan egentlig dette ned i bakken når som helst, og bare knuses. Så det jeg egentlig ganske lei av. Så hele den simulator-riggen her jo, ja, den som den egentlig. Om jeg kommer til å ha tre skjermer noen gang, vi får se litt. Tony har jo det, og jeg prøvde på skjermen hans, det jo ganske bra. Men det jo litt sånn minimalt hva jeg kan få på en skjerm da, selvfølgelig når jeg sitter og lager en commentary til dere. Så det hadde vært gøy egentlig å ha det på alle skjermene. Jeg kan kjøpe flere enn skjermmodellen jeg har her også, vi bruker akkurat samme skjermmodell. Mener jeg vi gjør? Jo, vi gjør det. Så da kan jeg kjøpe flere, men det får jeg ta til en annen tid egentlig. Det en ganske tung last egentlig, altså. Ja, liksom det med å gire ned. Spesielt når man skal over en bru. Så, nei, som jeg skulle si, skjermstativet dårlig, og stolen dårlig, og eneste positive egentlig rammer rundt hele greia her, for den laget av stål. Og den stålen står også opp i lufta, så vi trodde den skulle bøye seg når jeg på en måte hadde sittet, for jeg jo ikke den minste personen, for å si det sånn. Men det har den ikke gjort, den har holdt seg ganske stabil. Så jeg snakket litt med Tony, han skal jo da gjøre om simulatorriggen sin som han har snakket om flere ganger. Det blir vi gjort om sikkert nå neste måned, i desember. Skal ikke si nøyaktig når og hvor og hva. Men det som er at han skal selvfølgelig gjøre om som jeg sier. Men han skal jo da på en måte bytte stol, han også. Han har jo den ene stolen fra Lilly, når hun har den ene delebil-preluden der inne. En av Honda. Så det Honda-stol som der. Og den Honda-stolen vel, helt ok. Den heller ikke vond å sitte i, for det jo på en måte en helt vanlig bilstol. Så han er jo litt mer ergonomisk da, enn den stolen her. Så den stolen bedre å sitte i, hva for lenge perioder. Jeg har jo sittet hos han i 4 timer og spilt på stream, som dere har sett. Så den stolen skulle jeg egentlig få, og hele den der ramma rundt, den hjemmesnekker der da, ramma.
For det er jo, han skulle egentlig så å si, jeg tror han skulle kvitte seg med det uansett, eller hive det da, eller bedre jeg for det. Så denne riggen her tror jeg faktisk blir til salgs, hvis noen interessert i å kjøpe denne her. Jeg vet ikke om jeg får sendt det i posten, for det jævlig tungt. Jeg kan demontere det liksom og sånt noe, men den jævlig svær å sende i posten. Altså, jeg vet du kan sende ting opp til 20 kilo i vanlig post. Hvis det er opp til 40, så må du ikke bruke Bring eller andre ting. Men jeg vet i hvert fall at PostNord leverer opp til 20 kilo. Jeg tror også posten vanlig posten gjør det også. Men nei, hvis jeg er villig til å betale for det, så go ahead, tenker jeg. men jeg vet ikke hvor mye jeg skal ha for det. Folk får bare gjerne hyle ut, men stolen er liksom ikke egnet for meg. Den er jævlig hard, faktisk, for ærlig. Den er ikke... Nei, den ikke, det har aldri vært noe god den stolen her, synes jeg. Den har vært litt sånn... Ja... Nei, den litt hard, det må jeg få lov til å si. Han ikke helt ergonomisk, så vi skal få den stolen der, og så skal vi også gjøre en liten deal med Tony da, fordi det som er at jeg har jo egentlig et håndbrekk som ikke egentlig ikke det ser. Jeg har jo egentlig kjøpt et sånt håndbrekk som man kan bruke i drifting. Problemet er at det håndbrekket har aldri blitt brukt. Det blir kanskje brukt to ganger for å teste det. Så det som skjer da er at han får håndbrekket av meg, og så får jeg et helt nytt skjermstativ for han. Og det skjermstativet er også ganske bra. Fordi han kommer til å få bruk for den gearspaken der mer enn meg, rett og slett. Fordi jeg har rett og slett ikke bruk for den gearspaken. Fordi veldig mange av dere er interessert i liksom simulatorspill og disse spillene her, for eksempel Forza og sånt, og du kan ikke bruke den i Forza, det går ikke. Spesielt også når eller hva på å si, folk er ikke så interessert i for eksempel Assetto Corsa. Jeg har spillet, ikke ta meg feil. Spillet er liksom tilgjengelig hos meg, men folk vil egentlig ikke se det. Det har jeg egentlig sett og hørt og sånt nå. Så da blir ikke det. Da får det bli en annen gang, men hvis jeg for eksempel skulle spilt det, så kan jeg bare bruke en knapp på dette rattet her og så sledde meg, ikke sant? Som dere ser rett frem, folkens, der har vi egentlig kjørt før, men på grunn av at den Finnmark-modden er sånn er nå, så kan vi ikke kjøre der, så Bardufoss eksisterer ikke forløpig, men det blir sikkert litt lenger nedover når den tid kommer. Det er tung last da. Det vil si i hvert fall, jeg trodde det at denne Finnmark, eller egentlig, jeg tror jeg lastet ned, den der beta-modden, nei, vent litt, det ser litt annerledes ut her faktisk. Her ser det litt annerledes ut. Enn det de gjorde i... Er det egentlig annerledes? Jeg husker det var noe hus her. Ja, jeg ser det er noe hus her. Men jeg tror ikke det er det samme. Jeg vet ikke om det har forandret seg. Jeg tror akkurat det er det samme. Jeg tror det er det samme. Det så litt annerledes ut. Men jeg ble forbikjørt oppsvingen der. Det er fint det. Men det er jo ProMod som har kommet med en offisiell oppdatering til dette kartet her. Så for eksempel det kommer noen beta-versjon nedover. Eller om de fullfører nedover forbi liksom Bodø og ned til Trondheim igjen da. Så at vi får litt mer Norge. For da kan vi lage en serie at vi kjører fra helt sør og helt opp til Kirkenes på spillet. Det var gøy da. Jeg tror det skal la seg gjøre. En ting jeg har lyst til å gjøre i virkeligheten en gang, for så vidt. Få se om det lar seg gjøre en gang det også, vet du. Men ja, vi skal da få ta opp hytte det. Så jeg tenker sånn at hvis for eksempel jeg skulle, et enkelt tilfelle spillet jeg setter Corsa da, så kan jeg på en måte, fordi dette rattet her har jo knapper. Altså han har jo Xbox-knapper. Fordi det rattet her er designet til Xbox... Xbox-bruk, så han fungerer til PC og Xbox. Og da kan vi på en måte for eksempel ha B da, på knappen her, til liksom å dra i håndbrekket med da. Så heller bedre det, altså jeg kan jo fortsatt lære meg å sledde, men jeg tror ikke, altså mine drifting-skills nå, jeg kommer ikke til å på en måte jakte så mye etter en gearspaken, for å si det sånn. Eller gearspaken, håndbrekket mener jeg, fordi... Nei. Jeg er ikke der. Oi, må vi kjøre faktisk gjennom Finland? Jeg skal gå ut i utsjokk da, men han vil sikkert ha meg, for det er mye kjappere. Ja, okay, ja, vi må kjøre opp til Klipsi, men da kjører vi sånn. For det er sånn fin egen avkjøring her. Jeg skjønner at den strekningen her er egentlig ganske populær hvis du kjører fra Tromsø og helt ned til for eksempel ja, Østlandet, da, her jeg bor, for å levere varer eller levere tinga. Jeg vet at Minexpressen driver med det veldig mye. Vi har jo Minexpressen her i Stokke også, her i Vestfold. Og det er også et lager oppe i Tromsø. Og de kjører mye...
Åh gud, han ligger bak en treningsånden. De kjører veldig mye opp og ned da, har jeg sett. Det flere jeg har på Snapchat som driver, og jeg ser driver kjører opp og ned for Minexpressen. Så nei, jeg kjenner folk som jobber i Minexpressen, jeg. Har jo, nå har jeg i hvert fall, jeg tror jeg har sånn 4-5 kompiser jeg kjenner som jobber i Minexpressen, i hvert fall her i området. Eller har i hvert fall hovedbase her i Vestfold da. Jeg tror ikke de kjører ikke så mye opp til nord. De har litt lengre ruter, som for eksempel Joppe da, som mange av dere har sett og gjort mange videoer med. Han som har en veldig, veldig fine blå M5-en, den F11-en, nei F10-en, unnskyld. Den er, han driver kjører liksom, han kjører liksom borti, jeg tror han kjører borti Ski og sånt nå, ja. Altså Oslo-området, og så innover der, men så egentlig er basen på en helt annen side av fjorden. Så han driver sitt på basteferie og sånt. Så da må han kjøre der hele tiden. Men det er jo en bra betalt jobb da. Han har jo kommet fra en jobb som er liksom, ja, nå har jeg tror ikke veldig mange har snakket om det her, men det som er med yrkessjåførfaget da, altså, eller yrkessjåfør, er at det er dessverre mange jobber der ute som ikke er fullt så godt betalt, fordi det er mye arbeidsgivere som ikke er dessverre ikke seriøse, og gir deg veldig dårlig betalt for det du egentlig skal ha. Så nei, Joppe, han jobbet for, jeg vil ikke nevne det forrige firma han jobbet for, det trenger vi ikke å nevne, men han jobber nå for Minexpressen, det kan jeg si. Og der får han veldig, veldig bra betalt for det han gjorde forrige stedet da. Så det handler om at du må finne riktig arbeidsgiver. Det er ikke alltid du får liksom drømmetrekkvognen din eller drømmelastebilen da. Fordi noen ganger så kjøper liksom firma en la oss for eksempel si en Volvo-flåte eller en Scania-flåte, at fordi for eksempel jobbet til faren min, der var det veldig mye Volvo i årevis, og nå går de heller på noe sånn miljøalternativ drivstoff, så gjør det at det er jo kun Scania som har det tydeligvis, en merkelig grunn, i hvert fall av den modellen, så da blir det Scania. De må jo selvfølgelig kjøpe nye biler, for de går jo hele tiden, de går jævlig mange kilometer på et år. Så jeg tror ikke vi har kjørt den veien her oppover en gang. Jeg tror vi bare kjørt egentlig fra. Ha, kult. Så nei, så han hadde mye, det var mye Volvo der før, men så ble det jo Scania da, for den ble jo på en måte slått sammen og noe greier, og så, ja, litt forskjellige sjefer og noe greier og så, men han får jo riktig lønn, han gjør det. Og hva som er drømmelastebilen til pappa, det har jeg aldri spurt om. Jeg tror ikke han har noen formening om det. Han har alltid kjørt Volvo fordi han har et veldig godt forhold til Volvo. Han har fortsatt Volvo, en Volvo V70 som en vanlig daily. Han har også en Ford pickup i siden. Men jeg vet ikke om han har sånn stort forhold. Mange spør hva som er min drømmelastebil også. Jeg bare, egentlig så vet jeg ikke. Altså, så lenge jeg får en jobb innenfor det her som er godt betalt, og bilen er innenfor kjøremessig tilstand, altså via kjøreforskriftene, at den er liksom i forsvarlig stand eller pakka, så er jeg fornøyd. Og at den ikke går som et drit, at den går som en daff liksom på en måte. At den faktisk går fremover. Så er det ikke noe problem. Så nei, det er ikke sånn at man får, det var jævlig fint å gjøre i svingen, eller men du ble kommet motgående trafikk liksom, den var jo faen meg fin, eller? Nei, men det er litt sånn der, man får ikke alt på bordet med en gang. Så det er veldig mange som er sånn der, eller var det en periode, jeg tror folk har roet seg litt ned. Men det var en periode folk var sånn der, du må kjøre, skal jeg kjøre forbi han der? Ja, du må kjøre i Scania hvis du skal begynne å jobbe lastebil, og det var liksom ikke måte på, så sier jeg det at det spørs veldig på hva arbeidsgiveren har kjøpt inn. For eksempel, skal jeg begynne å jobbe for lastebil Jonas, da, og kjøre betong, så har han kun mesjeflåter. Han har to Mercedes i hvert fall, som jeg vet. Jeg vet ikke om han har mer, men han har to Mercedes. Så har han noen Scania, men den er egentlig sånn pumpebil, og det er egentlig til det der brønnespesialistfirma, for han har jo et firma til, ikke sant? Så og den Scania er ikke akkurat ny heller. Det er sånn Scania som er sånn rar. Det er sånn rar Scania. Så det får liksom ikke alt på fatet, bare som jeg har sagt. Så vi får se hva fremtiden bringer der i hvert fall. Nei, men jeg gleder meg til å få bygge om den riggen her til noe bedre. Fordi som sagt så er jeg egentlig ikke helt fornøyd med hvordan det er, for med tanke på hvordan tastaturet står. Hvordan musa ligger i på å si hvordan, altså gearspaken er greit nok, men du får jo akkurat samme løsninger på oi, herregud, mens ja du får akkurat samme løsninger på hans rigg også da.
Og så jeg skulle gjerne hatt den, altså han jo her, så det greit, men jeg skulle kanskje hatt den litt mer der, så du får litt mer ekte, at han sitter der da. Så vi får se hvordan ting ender med det der. Vi skal i hvert fall bruke hans, altså det koster meg ingenting, det koster meg kanskje bare å dra henten, for jeg må jo da dra opp til Rjukan henten, og så får han en knall ny simulator-rigg med nytt sete og sånt. Så jeg ligger veldig på, når han får nytt sete, da kan jeg hente alt. Og det kan jo ta sin tid for å si det sånn, så jeg kunne ikke gidder å stresse med nå. Det var litt tung last, ja, men vi kommer oss av gårde. Det går fint. Altså, han sliter jo ikke da, han har jo ikke... Altså, greit nok, han har jo drivet, og du har jo sett det at vi har jo slitet litt, klatter litt i noen bakker og sånt, men det er ikke sånn at vi bruker lang tid. Vi kommer jo oss opp til en ganske normal fartsgrense som kommer oss av gårde, liksom. Men sånn er det når oi, her var det 30-son her. Ok, sånn. Det er jo sånn når spillet skal oppdateres, sånn at du måtte flytte et sted, da blir det sånn. Jeg vet ikke hva som er det nyeste i 1.46-updaten, egentlig. Jeg har null peil hva som er det nyeste, egentlig. Det er bare oppdatert spillet, skjønner jeg, men... ja, jeg føler spillet har blitt litt raskere på loading, da. Det har den... Fordi han var jo ganske treig på å laste inn, fordi når du har så mye mod, så laster han inn idiotestreigt. Men nå er det mye kjappere hos meg, faktisk. Så jeg vet ikke, det kanskje de har fikset det litt. Det har blitt litt bedre, men ikke helt perfekt. Vi får nå se på det. Men, stemmer jeg. Jeg tror ikke jeg får lov til å rygge med den hengeren her. Den er lang, jeg tror jeg tar sånn der, du kan kjøre inn der, og så må du stoppe der, og så ferdig liksom. Jeg tror det er litt sånn nå. Men vi skal få til utsjokki på grensa til Norge igjen, på finske sida. Men jeg har jo fortsatt til Finland nå, så... Det er litt gøy. Vi får se om det blir noen Finland-tur i år også, da. Nei, neste år mener jeg. Vi er jo straks i desember når jeg filmer dette her. Dette året her har vært helt... Ja, jeg vet ikke, det året her har vært mest stress. Ja, men egentlig det året her har vært mye stress, med tanke på å få ferdig videoer. Ting jeg har vært med på, ting jeg har blitt helt spontant med på. Fikk jeg en sånn lån... Nedbetalte lån, ja. Ok, hva er det du driver med da? Det lurer jeg bare på. Ok, jeg må ta bakkestart. Nei, det går ikke. Det er det her jeg sliter med igjen. Ok, hva skjer her? Klarer aldri bakkestart. Kom igjen. Der, ja! Nice, jeg fikk det til slutt. Her kan vi bruke litt av veien, vet jeg, fordi vi har lang henge med oss. Kom igjen! Å, den der var ikke dum! Hei, jeg fikk det med meg! Tror jeg kanskje brukte litt mye? Nei, jeg tror ikke jeg brukte så gærent mye, egentlig. Men det var litt den der at du fikk hele hva på seg, slepet bak med deg. Det er ikke dårlig. Det er slett ikke dårlig. Jeg tror vi kanskje klarer det på en runde der, ja. Den der opp til utsjokk, eller utsjokk, eller hva som man sier det. Vi skal levere oss dette her, og den bilen går helt fint. Så blir vi forbikjørt igjen. Se på det bak oss. Kom en sånn snik ved siden av oss. Så der ja. Hello. Men i hvert fall når jeg får denne nye oppsettet, som jeg vet ikke når det blir. Da kan det bli i løpet av nyår en gang, eller senere på nyåret. Men i hvert fall så er det jo et nytt stativ som har støtte for tre skjermer du kan ta av. De to som er på siden. Og heller en. I dette tilfellet her har jeg en. Jeg kan kjøpe to skjermer til, men jeg vet ikke om jeg får bruk for det. Fordi når jeg sitter og spiller ting som her, så vil jo folk gjerne se litt mer, ikke bare et sted. La meg vite hva folk har likt å sett på det. Så det har vært jævlig kult, men jeg har egentlig ikke plass til det her jeg bor. Jeg har plass til en skjerm, det har jeg. Men jeg har ikke plass til noe mer, liksom. Så det måtte blitt eventuelt hvis jeg hadde flyttet en gang. Sånn sett. Så jeg tror det blir mye bedre, for da får vi en... mye bedre stol, det er først og fremst. Vi får en mye bedre egentlig løsning på alt, med tastatur og hvor mus det er, og jeg kan ha gispaken og sånt. Skal jeg ha gispaken, liksom? Altså, han er jo der, men jeg vet ikke, kanskje man skulle ha hatt den, jeg vet ikke, litt mer her, jeg vet ikke hva som er naturlig lastebil når det kommer til manuell. Nå er jo ikke så veldig mange av de lastebilene i dagens samfunn, så er det en ny modell lastebil. Det er jo ikke så mye, det er jo ikke noe manuell lenger der. Alt er jo automat. Vanlige biler også, alt er jo automat. Så, fordi
vi snakket litt om det, for det var det jeg snakket om liksom etter at jeg hadde vært på Spillexpo nå, og vi driver og diskuterer om vi skal bygge opp simulator sammen med Norges Lastebileierforbund, ikke sant? Med tanke på rekruttering med ungdom og sånt, at vi kan ta med simulator da. Det som er greia er jo at vi snakket om det, vi skulle ha manuell gir, og det ble jo ikke aktuelt da, fordi det er noen lastebiler som har det, men veldig mange av lastebilene i dag er jo automatiske som regel, og jeg har jo på en måte tatt med gir, fordi folk vil ikke se meg gire. Jeg må altså egentlig fikse på den girgreia her, fordi jeg har fått sånne små bits jeg kan putte inn i her, så det blir riktig giring. Det kjører faktisk inn i Norge igjen. Jeg tror vi kjører til Kautokeino. Jeg tror vi må innom tollen, ja. Eller må vi det? Kan jeg bare blæste rett forbi? Nei, vi må innom tollen. Her står det norske politi. Jeg har ikke noe til dere. Her står det stopp, faktisk. Altså, det er bare basically at du må stoppe. Så jeg stopper det greia. Og så kan jeg få kjøre igjen. Men det bruker jo enda mer drivstoff. Jeg kommer til å kjøre ned det skiltet bak deg, ser du det? Jeg gjorde ikke det. Det gikk faktisk. Her var det tollkontroll. Det er ikke sånn når du kjører inn i Russland på spillet. Eller inn i sånne land som ikke er med i Schengen. Det er sånn, da må du sjekke papir og pass hele tiden. Sånn, hele tiden. Og det tar evigheter. Mens her var det sånn, nei, stopp, og så kjør igjen. Jeg kunne egentlig bare ha drit i skilt og kjørt. Vi skal prøve mer realistisk. Og vi har jo også på fartsbæren. Nei, er det enda... Åh, det er... Ok, jeg tror det var enda bedre kontroll, men det er en... Ulykke ser ut som. Annen sort. Velkommen til Norge! Hei, tusen takk! Ja, noen som har klart å få et eller annet form for brann inn i Troms og Finnmark, faktisk. Nice. Fått noe... brann i motorrommet eller et eller annet. Jeg tror vi kommer til Kautokeino når vi kjører her, mener jeg. Det mener vi gjør hvis vi kjører langs her. Men ja, som jeg ser på den moden, det er jo ting som faktisk fortsatt er der fra sist. Det er bare det at nedover i Norge så er det ikke akkurat nå, men det kommer tilbake igjen. Så ikke bli helt sånn nervøs for det, ikke bli redd for det, for det kommer. Det er bare at for at jeg skal bruke den nyeste versjonen, så er jeg nødt til å liksom gjøre det sånn da, kan jeg kjøpe igjen. Altså her mener spillet at hengeren er for tung. Men jeg kjører jo forbi alle lastbiler som en gærning. Med fartsperre på, jeg kort og krasje hvis ikke jeg kjører inn snart. Hallo! Stopp opp! Skal ikke ligge bak han trege der, altså. Det var sånn. Det var sånn, hallo, ikke krasje meg, vær så snill. Ja, men jeg kom til Kautokeino. Woo! Nice. Kautokeino. Ja, sameflagget opp allerede. Ja, her er det bare samer. Først gang sett sameflagget på spillet. Faktisk. Jeg vet nok at alle innbyggerne her er jo samer, men... han har sameflagget oppe. Kult. Samer, ja. Nei, siste jeg var i Finnmark, så var jeg vel sammen med... Ja, de var vel... Jeg mener de var vel samer, fordi... Det morsomste der var at han ene visste meg liksom jeg tror han gjorde det egentlig for perfan, fordi han vet at jeg er liksom fra sør da, som de sier. Og så liksom det de får i konfirmasjonsgave der oppe, det var jo en sånn der et eller annet sånn slags belte av noe sort. Og så var det da en sånn kniv da. Og så sier jeg det at hadde du fått kniv i gave her nede, så hadde blitt politianmeldt. Det er så man sikkert vet den kniven. Altså, altså ja, det er veldig forskjell fra sør til nord. Men det morsomste er at veldig mange av folkene oppe er veldig inkluderende. Det er liksom, det er ikke snakk om noe annet. Det er liksom en gang, og så fikser de, og det er ikke måte på. Jeg snakket med flere ettertid som kommer fra det området der oppe jeg var i. Ser som en sånn snack seg inn der. Det så som en politibil, men det var ikke det. Det var sånn hvit, og så sto den langs der. Jeg bare, er det noe som er med laser, tenkte jeg. Nei, men... hva skal man si for noe? Det er jo... Det var veldig gøy da når jeg var i Finnmark. Kanskje blir det en tur igjen, vet ikke. Karasjok faktisk, vi skal inn her. Har jeg kjørt her før på spillet? Jeg tror vi... Ja, vi har faktisk det. Vi har det. Det er en sånn liten sidevei som går til Karasjok.
tror jeg, mener vi har kjørt det før, ikke det? Jo, Riksvei 92, ja, kan være. Kan være, kan være. Neida, men det var kjempegøy, altså jeg tenkte jo det at jeg kommer sikkert aldri til å ende opp i Finnmark, ikke sant? Og så gjør jeg det, vet du. Jeg får se om det skjer. Skjer i, til neste år også, jeg tror det. Folk har sikkert veldig, folk spør meg sikkert veldig, siden det jo drøyt en måned igjen av 2022. Og som jeg sier, det har vært et stressende år med tanke på alt jeg har vært med på, alt jeg skal rekke. Bestillinger av fly og hotell og frem og tilbake, hvordan kommer seg fra A til B, og det er ikke måte på. Det har vært et veldig stressfullt år, faktisk. Ikke sånn at det stresser, ja, ok, jeg har blitt litt sliten, det kan jeg innrømme, det har jeg. Men ikke sånn at jeg blir lei av det og blir gæren av det, jeg synes det er veldig gøy, men det er sånn at det blir alt for gøy sånn at du sliter helt, liksom, og det er jo både bra og ikke bra, på en måte. Men jeg har synes det er veldig gøy, det året her har gått sykt fort. Altså, vi er straks i desember igjen, og desember i fjor så drev jeg bygd om, ja, egentlig hele setupet mitt, med tanke på PC-pulten og denne riggen her, altså PC-en og sånt, nei, jeg er fornøyd med nå. Eneste jeg må formatere den på nytt igjen, og så installere Windows på nytt igjen, for den er litt bugga på den enkle ting. Jeg går litt fort igjennom, se, her er det kirke langt ut i ingenting. Ellers så har jeg en veldig, veldig clean og fin skrivebord, som jeg er fornøyd med. Så er det også stolen jeg kjøpte 3, som jeg er veldig fornøyd med. Så, jeg håper å si, nei, jeg er veldig ellers fornøyd. Det er jeg, med mye her. Så, det er rart å tenke på at det er snart et år siden jeg liksom begynte å bygge opp en simulatorrigg og har ikke måte på. Og den simulatorriggen her er jo egentlig, det er ikke det billigste og heller ikke det dyreste, men det er fortsatt, jeg tror det kostet meg 10 000 kroner til sammen, så vi får se om jeg selger den riggen her for, hvis noen er interessert. Rett og slett den, fordi jeg tror ikke jeg kommer til å trenge den. Og det har noe å gjøre med at det, det er, men som jeg sier, at jeg skal jo ha ny oppsett, så vi får se om det. Jeg tror det kommer til å passe fint veldig inn i kroken her mens jeg bor her. Mens når jeg kommer til å flytte et nytt sted, så kan jeg vurdere 3 skjermer. Men vi får se om jeg gidder det. Vi får se litt. Det er jo selvfølgelig gøy å spille på 3 skjermer, ikke ta meg feil. Da slipper jeg liksom å røre musa så mye. Men vi får nå se. Jeg må egentlig sove på spillet, det er ikke gjort enda, men skal komme oss til. Ja, Karasjokk i hvert fall. Snarere til Karasjokk, som jeg sa. Vi nærmer oss egentlig vår destinasjon snart, med tanke på at vi skal levere. Så nei, folk får vite om jeg skal spille med 3 skjermer eller ikke. Altså, med 3 skjermer så blir det en fordel for meg, for da slipper jeg på å røre musa så mye. Da kan jeg jo på en måte se liksom til siden. Og veldig mange likte det når vi spilte oss Tony og syntes det var dritkult. Ellers så har vi jo da, problemet da er jo at dere ser kun liksom, eventuelt midt i da. Dere ser liksom ikke noe speil eller noe sånt noe på spillet da. Dere blir sittet kanskje på facecammet. Kanskje ikke det engang. Men ja, det er sånn, det er litt sånn ulemper og fordeler med det. Så jeg må se litt. Og så får vi se om jeg flytter på noen kamera og noen greier. Så kanskje dere kan se at det girer. Selvfølgelig kan ikke ha giringen her, for det er feil. For det, jeg er ikke britisk, liksom. For giringen er ikke der, liksom. Den er her. Så, får se. Sampi. Her har jeg endret litt, se. Det er noen ting som er, altså selve layouten på spillet er ganske likt som sist. Med tanke på hvor man har ting og byer og sånt nå. Men jeg føler at det selve, liksom, sånn med tanke på sånne små ting, der det for eksempel står Sampi eller Sami eller hva for noe det står for den der. Altså sånne små ting med sånne sameflagg som du ser her, det er litt gøy da. Og så er det selvfølgelig en syk ok her. Altså den svære brua her, da. Wow! Det var en svær bru. Midt ingenting her. Skulle plutselig være svær bru. Men det er gøy, for det er litt sånn. Det er litt sånn, du ser. Åh, du får sikkert. Åh, det står til med veikode for å kjøre lastebil, og faktisk sånn, med tanke på at den veien faktisk er, eller lov til å kjøre så tung last på den veien. Wow, det var sånn der, jeg vet ikke hva som stod, jeg tror det var BK, jeg tror det var sånn 10, eller BK-10 man sier. Ja, da kan vi kjøre opp til 50 tonn, er det vel? Eller det er høyeste standard, er ikke det? Nei, fikk jeg. Jeg fikk brutt på kjøre- og hviletid. Ja, men vi er der snart. Slutt. Det er, vi er, ja, jeg vet, jeg begynner å bli trøtt på spillet. Det er ikke langt igjen, altså. Det er en time og 50 minutter igjen på spillet. Da kjører vi ut da. Den kommer inn i sånn der, det her er vel sånn et sted som er sånn fjellovergang, med tanke på den bom. Men jeg skal, ja, motorbremsen fungerer i hvert fall, hører jeg.
Nice, motorbenen som funker. Åh, hengeren kommer seg så vidt rundt der da. Det ganske trangt der. Herregud. Kjøre med slep, ja. Nei, det noe helt eget. Veldig mange likte også at vi holder videoene rundt 30 minutter. Det veldig hyggelig å høre, da vet jeg hvor mye jeg kan forholde meg til. Det det folk liker å se, og det setter jeg pris på. Selvfølgelig er noen videoer som har blitt litt lengre, men det liksom spørsmålet på hva man gjør og hva man, hvor mye man har, ikke sant? Altså, for eksempel når jeg satt og spilte med Tony, det jo sånn, altså, det jo, jeg tenkte på når jeg var og prøvde simulatoren hans igjen, der det jo liksom... Der, jo, der sitter vi liksom og tar et oppdrag, ikke sant? Vi greier jo ikke å avslutte mitt oppdraget. Selvfølgelig de ting som har klippet der, med tanke på at han fikk besøk av... Eller, han bor jo med datteren sin, ikke sant? Men det litt sånn, jeg greier ikke å dra med... jeg må si... Ungene til kompisen min, liksom. Det sånn, nei, det jeg har ikke så interesse av... Du stopper opp, tusen takk. Jeg har ikke interesse av å vise ungene, liksom. Bare sånn, hvorfor skal jeg det, liksom? Det jo ikke vits engang. Her var det veldig trangt. Hva får man den hengeren her? Jeg må virke et annet gir, ass. Nei, det var pikke. Tror jeg angrer litt der. Ok da. Det er litt tung last. Her merker jeg tungt. Men vi kommer oss oppover. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det var voldsomt jeg fikk bot for brudd på å kjøre hviltid da. Ja, det greit. Slutt å mase om det. Vi da snart. Bare ikke gjør det her i virkeligheten, så er det greit. Det er liksom, nå er det noen timer igjen på spillet. Jeg tror ikke det er langt igjen nå. Det er noen få minutter igjen på spillet, så er jeg fremme, liksom. Så det burde gå fint. Vi kommer oss igjennom. Ja da, nå går vi nedover igjen, vet du. Og går litt for fort også. Så kommer vi sikkert, altså jeg så en bil borti her. Hva var det jeg så for? Jeg så noe hvitt her. Ja, det er en buss der, ja. Bussen var der, ja. Jeg bare bruker litt av veien her, siden ingen kommer ingen imot. Da var det skikkelig svinget også. Så, vet du. Sånn, altså 80-sone. Ok. Sånn er det oppe i Finnmarka. Her er det... Her er det harde vilkår på veier. Jeg tror ikke jeg kan sove her engang. Vi kan prøve. Siden han maser så fælt med å sove. Å, Gud, dette stedet her var... Ja, eller åh, jeg angrer. Åh, god, det hørte bare gunk. Jeg tror jeg kommer til å angre på det her, fordi... Stopp motoren. Sånn skal vi sove da, siden du driver master svart om å sove. Fikk jeg inntekt på sjåfør, ja, 24.000, ja. Nice, han... fikk jeg det 100... Oi, inntekt på 118, faktisk. Sjåfør Philip har... Åja, nice. Så vi fikk litt mer inntekt mens vi lå og sov. Det er bra med de der sjåførene, det er vi ansatt. Eller ikke var det noen som sa sånn, det blir julebord på alle sammen, eller? Jeg bare, ja, ja, selvfølgelig blir julebord på alle sammen. Hva forventer du, liksom? Hvis jeg klarer å komme rundt her, da. Hvis jeg kan bruke litt av bakken der. Så burde jeg klare det, tror jeg. Ja da. Kommer seg. Åh, den hengeren her kommer til å gå ikke. Den der er på slep da. Sånn at man ikke gikk inn i den andre og sånt. Jeg bare, nei, dette er ikke bra, tenkte jeg. Og selvfølgelig er det jo drittungt opp den bakken her. Ok, vi må ha fart. Jeg skal ikke stoppe. Kom igjen. Vi skal ut på E6-en. Er det E6 det her? Det er vel E6. Ja, det er E6-en. Eller sånn smal E6. Så vet du. Fikk egentlig sove litt på spillet, siden jeg maset så mye om det. Men vi fikk ganske bra inntekt mens vi lå og så, da, med tanke på at vi har ansatt noen sjåfører. Vi har to stykker firma nå, det er veldig bra. Veldig gøy at du kan gjøre det spillet. Oi, den brua har ikke vært der før, tror jeg. Du er... Er du... Jeg tror ikke nordlendingen stopper opp, for det minner meg mer om i hvert fall folk her nede når de på en måte ser et stort kjøretøy, og så kjører de ikke så stort kjøretøy kjær, og så skal de på en måte stoppe opp og bruke hele veien. De vet ikke hvor de har bilen, vet du. Det minner meg litt sånn som de gjør her nede, at de stopper opp, for de er så redde. De bare, nei, stort kjøretøy, da må vi stoppe opp. Mens her så bare... Jeg er oppe i nord, så betyr det mye gass. Og så her skal vi fram. Vi vant til små veier. Her skal vi fram, vet du. Mens her nede så er de ikke... Jeg vet ikke, folk burde egentlig være vant til det, for det bor jo mer folk her, så du burde være litt mer vant til liksom å møte på hindring og situasjoner og sånt, men... Åh, jeg kom til å krasje denne spillen her. Åh, det var akkurat langt unna. Jeg så det speilet kom nærme på siden der, altså.
Men sånn er det når det er trange veier. Alright, ligger vi kruser i... egentlig 80 her, men vi ligger i... 87, forløpig. Ok, nå kommer denne lastbil. Der, åh, sånn. Ikke krasjer han. Åh, han bremser opp da. Så vi skal over den brua der, og da har vi kommet endelig til Utsjokk. Som det heter, eller Utsjokki, eller hva som man sier det. Og det her er norske siden, og så er det Finland på andre siden der da, som du ser. Så skal vi inn i Finland igjen. Det er det GPS-en mente var raskeste veien, så vi fulgte den selvfølgelig. Må jo det. Skal vi se da. Vi skal rundt, håper jeg si, halve byen for å komme til sted, eller? Sånn er det her funker. Sikkert. Vi ligger midt i veien her. Jeg skal bare bruke litt av veien, jeg. Skal vi over til Finland. Inntil til Fortulle, nei, altså jeg vet ikke, riksgrense Finland er 300 meter. Ja, de har forandret litt. Siden sist. Med tanke på at det står det, og så ser det som en litt større by her. Finland! Woo! Jeg har ikke noe for 12, vet jeg i hvert fall, så det er bare å kjøre videre. Her skal vi lappe. Lappi, Sampi, eller hva heter det for noe, jeg vet ikke. Sampi, jeg tror. Åja, det heter det, for det er liksom... Det står jo sikkert på... Enten på finsk, eller på samisk, eller hvordan det funker det der. Det gjør det oppe i nord. Det står jo steder både på... På norsk og på samisk, og noen steder på finsk. Det står sånn 3-4 forskjellige skilt på et tett sted. Til tider noen ganger står det 2 steder, da. Med tanke på hvordan de sier navnene på stedet, spørsmålet er den. Og jeg skal inn her, ja. Shit, det var jo... Hvorfor er det plutselig en vei der, liksom, som ikke gir mening? Sorry, bil. Skal inn her, skjønner du. Fordi GPS-en mener jeg skal inn her. Den lille, trange veien. Det går fint der, da. Se om vi kommer oss innover her. Her er vi fin solopp... Nei, sol... Nei, det er midnattsol da her. Klokka er jo faen meg 2:30 på natta. Er det ikke det her i virkeligheten nå for så vidt? Jeg tror det er i hvert fall så galt også. Jeg sitter og 2:30 på natta og spiller den her. Jeg tror kanskje den er 2:30. Jeg er litt usikker mye klokka her egentlig. Burde egentlig vite med tanke på at jeg skal opp og gjøre noe i morgen igjen. Men sånn er det når du har veldig dårlig døgnrytmen som jeg har igjen. November er en sånn fæl måned, for det er mørkt. Eller det vi har dagslyst, det har vi litt grann, men det er ikke lang altså. Men det er sånn, det er konstant mørkt, ikke sant? Det blir sånn der, blir demotivert å gjøre noe, ikke sant? Det blir helt forbannet trøtt og demotivert av det som er, skal vi se. Ok, du skal dit. Får ikke lov til å rygge den. Får ikke lov til å kjøre frem, og det er greit nok det. Det er en sånn, du kan også gjøre triks, men hvis det skal være helt avansert da. Oi, dæven. Hæ? Krasja jeg? Nei! Jeg krasjet den fine Scaniaen min. Nei og nei. Ja, det går fint. Da var det vist, jeg tror jeg traff en pall. Er det et eller annet sånt noe virket det som? Se om jeg får en sånn grønntegn. Gi meg grønntegn da. Nei vel? Åja, what? Han er skjev. Vet du hva, jeg gjør sånn her, jeg gidder ikke engang. Ok, ypperlig fikk jeg. Nice. Erfaringsnivå, langtransport, bonus. Alright. Fortsett level 25 da, instruktør faktisk. Det er bra. Ok, Scaniaen så litt bedre ut nå jeg fikk på den der spoileren bak, det er sikkert visst. Ok, hvis folk likte denne videoen her, og vil se mer av det, så husk å like, kommentere, og så snakkes vi i en senere anledning. Ha det godt, folkens.